Da, Guri Ramstad, ender 3-2-seier over Åsane. Gratulerer med seieren. Jo, takk. Det er godt å vinne. Ja, det har skortet litt i siste høst med en serie på siste fire og to tap. Ja. Det er godt å slå tilbake. Det er veldig godt, og i hvert fall når kampene, de forrige kampene har vært som de har vært, hvor vi har sluppet inn mål helt på slutten, så er det godt å vise at vi klarer faktisk å stå hele kampen ut. Kom den tanken sigende mot slutten at dere har sluppet inn mål på slutten før, om det skulle skje igjen? Du gjør fort det da, når det har skjedd i hvert fall to ganger på rad, så kommer det fort. Det blir litt ekstra stresset, men vi snakket om det før i dag, at vi må stå hele kampen ut, at det er 90 minutter pluss tillegg som teller, og at vi ikke kan gi oss selv om vi leder. Så, nei, det, selv om det ikke er den fineste kampen i dag, så er jeg stolt av at vi klarer det samme som lag på Stormøte. Ja, det har vært underholdning for de som møtte frem her, i hvert fall med de presset godt på gjennomgangen. Ja, de gjorde det. De trøkket litt, så det virket som vi var litt sliten, men det deles ikke ut styrpoeng i fotball heldigvis, så 3 poeng, det er godt. Det er litt vind her. Var det påvirkning på kampen at det er blåst inn? Ja? Nei, jeg synes ikke det er så mye å si. Akkurat i dag. Det er litt sidevind, så nei. Noen situasjoner så hadde jeg kanskje litt å si, men jeg trodde jeg gjorde utslag på hvem som vant og ikke. Da har vi vunnet uansett hver dag, med 2 mål fra kaptein og midtstopper. Uvant kost. Ja, det er jo ikke så mange ganger å score på sånn stopper da, så det var andre gangen det skjedde. Jeg scoret 2 mål i en kamp, så det er godt. Det får bli en vane med 2 mål i hver kamp. Vi får se da. Det hadde jo vært bra det. Det sitter noe imot om å score mål. Dødballmål, hvis du husker situasjonene, en tidlig første omgang og en forholdsvis tidlig andre. Kan du beskrive hvordan du opplevde de situasjonene? Nei, vi har jo prøvd på litt mål, dødballer og sånn tidligere, så endelig så fikk jeg ball fra corner av Merthe, og så er det bare å få den på mål. Så enten så går den i mål, eller kanskje på en medspiller, så gikk den rett i mål fra der da. Og andre ballen, det husket jeg, men jeg fikk nå plutselig ballen på 2 meter av Anja, så da var det bare å sette den i mål derfra. Ja, det var klinge på en dødball her i andre omgangen. Ja, det var noe sånt. Men der var du kald og satt den inn, eller var du fikk på en bamla du til, eller hva? Nei, du må litt begge dele. Ja, uansett, mål er mål, og 2 mål av det. Seier, 3 poeng. Det måtte vel bli seier i dag hvis du skulle henge med i toppen. Ja, det måtte egentlig det. Hvis ikke, så hadde det blitt langt opp. Dere var i hvert fall før runden her 9 poeng bak ledige grei, og 8 poeng bak kvalik. Satser dere på å kjempe om kvalikplassen? Vi har vært enige om at vi skal vinne alle resten av kampene. Så det spørs jo hvordan de lagene foran oss gjør det også. Hvis de må vinne, så blir det kvalik. Men vi må egentlig bare tenke på oss selv og våre egne prestasjoner. Neste er vel flere borte, er det om en uke? Ja. De er, sånn som dere, veldig sterke på hjemmebane. Hvordan skal de slå? Nei, det er bare å stå på det. Jeg har ikke tenkt så mye på det. Vi tar litt en kamp om gangen, så ja. Men dere har tatt nå 18 poeng på hjemmebane, og bare 9 poeng borte. Er dere et hjemmelag? Det ser noe litt sånn ut da, men så er det noe sånn som jeg har sagt at vi har hatt litt mot oss da, de siste på bortebane, som mot fart og Øhyl. Så slipper vi oss ned de siste minutterne, og så skårer jeg mål. Så det, jeg tror egentlig det ligger bare der, at det har ikke så mye å si med borte hjemme. Det ligger mer på våre egne prestasjoner og det som ligger i hodet. I sommer så har dere fått inn en del nye spillere. Et par som har gått rett inn på laget og spilt 4-5 kamper nå. Hvordan synes du spillerstallen til Byåsen ser ut i dag? Nei, akkurat nå så synes jeg det er bra. Vi
Vi har fått inn, det mye folk på trening da. Det jo, det har jo både pluss og minus, men vi har fått inn ganske mye bra spillere. Du ser jo dem, du bytter inn på, og det gir litt ekstra trøkk da, på trening. At det litt mer kamp om plassene. Så det absolutt en positiv ting det. Det gjør vel også lovnader da for høsten, at dere har litt å komme. Ja, det definitivt. Og det, jeg synes det bra at folk vil komme til oss da. At de har lyst til å komme til oss, og det kanskje viser at vi, jeg vet ikke om vi har et bra rykte eller ikke. Det vet ikke jeg noe om, det vet jeg ikke noe, men det er sammen hit, og det tyder kanskje på det da. Og nå blir ryktet at de har en kaptein Midtstopper som skår i 2 mål. Ja, det blir fort det. Ja, flott. Tusen takk, og ønsker jeg lykke til videre. Jo, takk.